Så hun begynner å skjønne litt mer hva det går i, så det er fart og styrke nok i hesten. Men hun har vært litt sånn, ikke skjønt helt hva det går ut på ennå. Men jeg tror hun begynner å våkne litt og ja, møte tøffere hester i dag. Så den er vel sånn der, ja, klaffer det optimalt, så skal ikke se bort fra at hun er med og kjemper langt framme. Det er en hest i fin utvikling. To spennende hester for Ole Christian Kjenner. Starter med en Vikingblesa i V65-2. Hva er tankene fra fint spor på sprint? Hun har fått et fint spor, men hun hadde spor igjen på Momarken sist og ble veldig overflydd. Så hun gjør nok det i dag også. Vi må ha litt tur på veien. Hvis hun har tur på veien, da, hvor høyt kan hun ende da? Nei, hun gikk et bra løp sist, og det gjorde hun. Så vi kan håpe på en trippelplass. Du har tre OM Corpentino i V65-6. 12-9 travet han sist. Rekordforbedret seg med mange sekunder. Hvilke tanker gjør du deg fra spor tre på en sprint her i dag? Jo, her er utgangspunktet rask ut fra start, og vi må være med litt der foran. Hun var jo med å åpne 8,5 på Bjerke sist, så håper vi slipper unna det i dag. Men hun gikk et fryktelig løp sist i forhold til formen og visste gangene før, så jeg er litt spent. Men du sier, er tanken din å kjøre til tet og prøve å lede hele veien? Ja, hun har i hvert fall vist seg å være best der. Nest sist på Mysen så trakk hun seg fra tet, men det var 2-1, og nå er det sprint, så det er bra spor, og sprint er stor fordel. Gjorde dere noen endringer sist som gjorde at hun gjorde denne mye bedre prestasjonen? Nei, gjorde ikke det. Han har vel trenet litt hardere, det har han vel gjort, så det var mulig det som slo ut. Hvordan ser du på baneprofil her på Klosterskogen? Det har gått her før, og det har gått bra, så det tror jeg ikke er noe problem. Hva synes du om motstanden i dette løpet kontra på Bjerke sist? Da møter jeg bare bra, og møter jo noen av dem samme som sist også, så jeg håper på en trippelplass. Spiller noe i tro på at du vinner. Det er klart, er du på trippelen, så kan du vinne, men jeg kan vinne, men jeg er litt bekymret for de løpene før hun gikk der. Så sist gang gikk hun kjempebra, og gjør hun det om igjen, så vinner hun. Kan du komme opp til oss etterpå, eller? Ja. Ja, bra, Malene.